nesten der, Marina. Hva skjer? Er det jordskjelv? Jeg skal bare lese litt. Ja, nå har jeg lest ferdig. Gi meg den boka da, Molo. Her er boka, Karl. Au! Visste ikke at du var så interessert i bøker, Molo. Å jo da, Kalle, jeg er veldig interessert i bøker, jeg er. Mm. Ja, du skjønner at den der som du tok, den holdt jeg på å lese den. Men jeg lurer på, kanskje du har en bok som jeg kan titte litt i? Ja. En egen bok til meg også? Det er ikke umulig, kom da, så skal vi se. Ja. Se da. Å, Kalle, den der digre blå der. Den ser spennende ut. Den der, mener du? Ja. Ja, nei, jeg tror ikke det. Den er ikke på norsk heller, denne. Så her er det masse tekst, vet du. Oi, oi, ja, det må være masse tekst, ja. Den som er så tjukk. Ja. Har du ikke noe som er litt gøy å kalle? Jo, jeg burde jo ha noe annet, da, skal vi se. Litt mer gøy alt, liksom. Ja, se her. Her har vi en fotobok. Her må den da være noen artige bilder. Ja, oi, ja. Ja, se her. Kalle, ja. Den har jeg lyst til å se ja. På. Ja, da setter vi oss og ser på den da, Molo. Ja. Her, oi. Her var det mye ja. Fine farver. Å ja, se der du. Det var veldig mange fine farger, men hva er det for noe å kalle? Ja, se her, det er et menneske som henger i noe vi kaller for en hangglider. Er det et menneske under der? Ja, ser nesten ut som en fugl, ikke sant? Jo, ja. Går det an? Og så her er det en som høster ris. Å ja, se der, det ser gøy ut det også. Ja. Og kanskje sånn ris som vi har i grøten vår. Ja, jøye meg. Og her kan du se noen av alle de farvene vi kan få. Veldig mange av neste side. Så her kan du se hvordan man kan bruke farvene til å lage forskjellige, ja, veldig mye forskjellige. Nyanser i bildene. Ja, se her, da er det fint å ha noe som heter effektfilter. Ja, etter der da, og de filterne der, de kan være hull i dem, det kan være diffuse tåker. Dette her er altså en voksenbok, er det ikke det, Kalle? Ja. Har du ikke noen barnebok? Har du ikke noen bok som passer for barn? Nei, jeg tror ikke jeg har det, Molo. Du som har alle de bøkene? Jeg har jo nesten ingen bøker, jeg. Hva? Har du nesten ingen bøker, sier du? Du har en hel vegg full, jo. Ja, hvis du visste hvor mange bøker det finnes i verden, så ville du skjønne at dette ikke er rare greiene. Ja, men Kalle, hvor er alle de andre bøkene da? Ja, nei, de finnes i butikker og på skoler, i kontorer, hjemme hos folk, og så finnes det massevis av bøker på biblioteket. På hva for noe? Bibliotek? Ja, det er et stort hus fullt av bøker. Det finnes tusenvis av bøker om alt mulig. Og det fine er at hvis du går på biblioteket, så kan du låne med deg bøker hjem helt gratis. Ja vel, og der finnes det bøker for barn? Ja, der finnes det alle slags bøker. Ja. Hvor ligger det biblioteket hen, du? Ja, nei, det ligger ikke noe bibliotek i nærheten her, men det finnes ganske mange av dem. Ja, dette må jeg virkelig se. Nei, Molo, det passer ikke å gå dit nå. Kommer det? Molo, nei, vi kan ikke gå dit nå, Molo. Nei, da får jeg gå alene da. Ha det bra, Kalle, vi ses. Hun lå alene på et bibliotek. Nei, det går aldri bra. Er dette virkelig nødvendig da? Klabernt, hvis man ikke gjør med en gang, så blir det aldri noe av. wow! Kalle, her var det digert! Og se på alle de bøkene. Er det alle bøkene i hele verden, tror du? Nei, ikke riktig, men det er veldig mange. Det er jo bøker helt opp til taket. Du må ikke snakke så høyt, Molo. Hvorfor ikke det? Det skal være stille på biblioteket, skjønner du. Men hvordan klarer man å finne fram i alle disse bøkene her, da? Ja, må vi finne en som jobber, som kan hjelpe oss, en bibliotekar. Sjefen? Ja, nei, ikke nødvendigvis. Kom, så skal vi se. Ja, sjefen, hallo. Hei, du. Hvorfor står du oppå den der stolen? Skal man ikke egentlig sitte på stoler, da? Jo, det kan man, men jeg har akkurat satt opp noen bøker som har vært lånt ut og levert tilbake. Å, er du en sånn der bibliotekar? Bibliotekar. Er du det? Ja, hva heter du for noe?
Hilde. Ja, Hilde. Jeg heter Molo, dette er Kalle. Hei. Morgen, morgen. Hilde, vet du hva Kalle sier? Han sier at man kan reise bort til sånne bøker. Stemmer det, eller? Man kan reise, men ikke med kroppen. Man kan reise med hodet. Hvordan da? Jeg kan finne en bok til deg, sånn at du kan dra bort i hodet ditt. Og tenke med tankene dine. Denne? Kanskje helt alene på en øde øy. Oh, gjerne det. Vent litt, du. Ja, jeg kan vente her, jeg. Kalle, Kalle, nå får vi den boka. Og den leser du for meg, gjør du ikke? Jo da, det gjør jeg. Så spennende. En bok som jeg kan reise helt ut på en øde øy i hodet mitt. Helt alene. Denne boken her handler om en mann som havner på en øde øy. Han heter Robinson Crusoe. Å, det er helt super, Kalle. Mm. Ja, den låner vi gjerne. Ja, det gjør vi. Har dere bøker med dyr i også? Ja, det har vi massevis. Hva? Jeg kan se om jeg kan finne noen for deg. Spennende å se hva hun har funnet til oss, Kalle. Nå har jeg noe morsomt til meg, Molo. Har du? Ja, du er et nebbdyr, sant? Hvis jeg er et nebbdyr. Se her. Kalle, se der! Å nei, så søt! Og det der må være meg som liten. Og der, inni det egget der, det er kanskje jeg som ligger inne der når jeg er enda mindre. Ja, men Kalle, det er kanskje du som er inne i egget ved siden av, da. Ja, nei, jeg tror ikke akkurat det, Molo. Å, denne boken er kjempefin. Kalle, tror du vi kanskje kunne låne med oss denne boken hjemme også? Ja, det går vel an. Klart du kan. Ja. Kan jeg det? Vi låner den av vi. Å, du er grei, Hilde. Ja. Takk for hjelpen. Bare hyggelig. Nå si fra hvis dere vil ha mer hjelp. Mm. Tusen takk. Ha det bra, Molo. Ha det. Å, Kalle, jeg er glad. Nå er jeg kjempeglad. Molo, nei, du skal være stille på biblioteket. Jeg er glad, jo. Vil du låne den også? Mm. Ja.
Ja, det kan vi ordne. Ja. Da tror jeg ikke det var noe mer, ja. Nei. Ja, du har ikke sett Molo forresten? Nei, han har ikke sett noe. Kunne du ordne dette her for meg, mens jeg finner den igjen? Jeg skal gjøre det. Bare kom bort dit, du. Ja, fint det. Greit. Molo. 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 Jeg har ikke sett et lite nevdyr som har gått forbi her, vel? Torkil hadde fått øye på presten, og det er forresten en dame, og han begynner å lure på om det heter prest eller prestinne, da. Han spør pappa. Det heter vi. Hun begynner å snakke med Benjamin, og til slutt så leser hun. Du må ikke snakke så høyt. Vi er på et bibliotek. Hvem i all verden er du for noen, da? Jeg er Molo. Hvem er du, da? Jeg heter Eli, men du, vet du hva? Jeg har lov til å snakke høyt, forstår du? Hæ? Ja. Har du? Ja, vi har lov til å snakke litt høyt sammen, for jeg leser her i dag. Gjør det? Ja, leser fra en bok. Det er det du sitter og holder på med? Ja. Ja, kan jeg snakke høyt, jeg også? Ja, visst kan jeg snakke litt høyt. Herlig! Høyt! Åh, det var godt. Og nå har jeg gått med så mye lyd inni meg så lenge. Men du, Molo, ja. Du kan godt få lov til å komme og høre på slutten av boka du har. Og det vil jeg gjerne. Kan jeg det? Er det greit? Kanskje klart den kan få komme hit? Ja, da kommer jeg. Kom da. De sitter stille og følger med på den lille bølga som kommer inn mot dem. Vannet drar tilbake til det store havet, sier Torkel. Ja, og blir til nye bølger, svarer mamma Anne stille. Det var slutten på boka. Og det var veldig fint. Ja, og du, takk for at dere hørte på det. Takk for i dag. Ha det bra. Ha det. Ha det. Det var en veldig fin bok, Eli. Ja, takk. Og hvem er det som har skrevet den da? Det er jeg som har skrevet den. Hæ? Ja, det er jeg som har skrevet den boka der. Har du skrevet alle bøkene som er inne i hele biblioteket her, Eli? Det har jeg nok ikke kunnet klart. Ja, så det her du har gjemt deg, Molo. Å, hei, Kalle. Ja, nå må vi gå hjem, Molo. Gå hjem nå, Kalle. Ja, men det er jo her det er gøy å være, jo. Her kan man snakke så høyt man vil, og man kan snakke med de som har skrevet bøkene. Kanskje skal du hilse på Eli, Kalle. Hils på Eli. Kalle. Hei. Han er ikke Kalle, altså, selv om han heter Kalle. Du, vi må gå hjem nå, Molo. Ja. Vi har vært her lenge nok nå. Ja. Ja, men Kalle, før vi drar, kan ikke du ta et bilde av meg og Eli? Jo, det er klart jeg kan det. Det er fint. Da må du få med oss begge to. Ja da, bare sitte i ro da, så. Sånn, og så smiler begge to. Kalle, det var gøy med så mange bøker da. Ja. Jeg skjønner nå at du ikke har alle bøkene i hele verden der borte. Selv om du har mange. Men du, hun er Eli, hun var flink til å lese, altså. Ja, kan vi ta og lime inn bildet nå da, Molo, så får vi det innlemmet i samlingen din. Innlim det i samlingen, du, Kalle. Det er det du er best på. Ja. Var det på plass? Åh, så begynner det å bli tjukt dette minnealbumet ditt nå. Ja, godt å ha det. Men, Kalle, hvor ble det av de der bøkene som vi lånte? Ja, de har jeg her, de. Åh, ja? Ja. Ta den opp, da. Ja. Så vi ser på dem. Her skjønner du. Åja, der er den. Det er den der om han der Robinson. Var det ikke han som var på den øya? Ja. Å, den er sikkert spennende. Ja, og den der. Men den der da, den husker du, hva? Ja, Kalle, den kan jeg ta med meg inn i huset mitt. Og så kan jeg sitte og se på de bildene selv, ja. Ja. Da er jeg ikke så alene der inne heller. Nei. Det er akkurat som et eget lite bilde, eller stort bildealbum da. Med full av nebdyr. Og det, nei, men Kalle, hva er det der for noe? Har du lånt en bok om kosedyr, Kalle? Ja. Kalle! Ja. Nei, det var ikke akkurat meningen at jeg skulle låne den der, da, skjønner du. Kalle, du har vel ikke tenkt på å bytte ut meg med sånne der dustete kosedyr-elefanter? Nei, jeg fikk den med meg ved en misforståelse, Molo. Jeg skal sette over kaffen, ja. Du, Kalle, har du papir og blyant, du? Papir og blyant, ja? Ja. Ja, det har jeg. Hvordan det? Jo, jeg skal skrive en bok, så klart. Ja, jeg kan legge meg her nede på gulvet og skrive en bok her.
Ja, ja. Skal finne papir og blyant, jeg. Jeg fant en blyant her borte. Da trenger jeg bare papir. Papir skal bli. Ja, kan du bare legge det rett foran meg. Sånn. Der, sånn. Takk skal dere, Kalle. Ja. Skal vi se. Skal vi se. Jeg kan jo bare... Du, Kalle, må man kunne skrive for å skrive en bok? Det pleier å hjelpe, ja. Men de som ikke kan skrive, kan de få noe til å skrive for seg? Ja, det hender jo det, da. Kalle, kanskje, tror du kanskje at du kunne skrive for meg? Ålreit, da. Så håper jeg, da. Nei. Her, Kalle. Sånn. Der. Ja. Ja. Takk skal du ha. Ja, skal vi se. Det er litt vanskelig med sånne bokstaver, vet du. Ja, jeg er klar, jeg. Ja. Du er helt klar? Ja, ja, ja. Det er klart å skrive når jeg kommer på hva jeg skal dikte. Jeg må jo begynne. Jeg venter. Ja, jeg vet, jeg vet, jeg vet. Det stakkars nebbdyre Molo hadde gått i dager og netter. Uten mat og uten drikke, Kalle. Ja, det går litt fort nå, da. Han var ut... Får du skrevet det? Ja. Dager og netter uten mat og uten drikke. Han var utslitt. Endelig kom han fram til et menneske. Ja. Nei, en gang til, Kalle. Ja, vi må begynne en gang til. Er du klar en gang til? Sånn gjør dikterne med det de ikke vil ha. Ja. Vekk med deg. Ja. Det var en gang en tanke. Tanken var stor og hvit og rund. Det... Nei, vent litt. Kanskje den ikke var hvit? Kanskje det var en brun tanke? Oi. Kanskje den ikke var så veldig vanlig, stor? Kanskje det var så pass... Skal jeg lage meg en kopp kaffe, altså? Hva? Ja. Kalle? Ja, men Kalle, hva... Kalle, hva med boka mi, da? Ja, jeg tror den historien har gått å modne litt, jeg, Molo. Kan vi komme tilbake til den senere, vet du? Ja, vel. Skal si det er slitsomt å være forfatter, Kalle. Må tenke sånne rare, store tanker hele tiden, er slitsomt. Ja. Er du trøtt nå, Molo? Og Kalle, Kalle, vet du hva? Kanskje du kunne være så grei å lese litt for meg? Jo da, klart jeg kan det. Ja? Ja. Det kan vi gjøre. Ja. Så kan jeg legge litt merke til hvordan han har skrevet, han forfatteren som har skrevet om Robinson på den øde øya. Ja. Det er veldig spennende. Ja, for det er lurt å lære andre forfattere, skjønner du. Ja, kom nå. Skal jeg finne den boka, jeg, så kan du gå inn i senga di så lenge, du. Ordner jeg meg til, jeg. Ja. Her har vi boka om Robinson, vet du, Molo? Ja. Ja, jeg setter meg til. Sånn. Sånn. Ja. Jeg er klar, jeg, Kalle. Skal vi lese? Ja. Om hvordan han strandet. Ja. Han skrev han et brev. Jeg har strandet på en dyster øde øy. Jeg er adskilt fra menneskeheten, forvist fra sivilisasjonen. I en ørken, der jeg er henvist til å dø av sult. Men jeg lever i et varmt klima. Hvis jeg hadde hatt klær, ville jeg knapt brukt dem. Da hadde du jo ikke noe bruk for klær, da. Du, Kalle. Hvordan har din dag vært, da? Nei, den har vel vært omtrent som din dag. Ja, det har vært en fin dag, da. Ja, i grunnen så har det det. Så godt, da, Molo. Ja, du må ikke drømme for mye om øde øyer og sult og sånt. Ja.